Ung Produksjon er en ungdomsorganisasjon som jobber med flerkammerproduksjon. Og vi jobber på ulike eventer og festivaler i hele Norge. Ung Produksjon er for de som interesserer seg for teknikk og kamera. Jeg heter Doran André Karletøren, og jeg har vært med nå i Ung Produksjon siden høsten. Det gøyeste jeg har gjort var når vi var i Lillehammer og filmet en konfirmantleir, der jeg fikk være på håndholdt kamera, som var ganske lærerikt og gøy, litt kreativt. Det gøyeste jeg er med på her er når vi reiser til Lillehammer og streamer for NRK. Det gøyeste med Ung Produksjon er vel å få oppleve ting og være med på ting, og skape noe, og få nye venner, og ja, rett og slett jobbe med noe som er interessant, da. Jeg heter Jonas, og jeg har vært med i Ung Produksjon siden i høst. Det gøyeste jeg har gjort med Ung Produksjon var når vi var på Fanarock og filmet. Med støtten fra Hjertebank så kan vi oppgradere utstyret, og vi kan bruke mer tid på det vi liker aller best.